Nei, men han kan vel ikke det mye. Lite gamer, da. Gamer, da. Du får ikke kjøpe oss, vi vil sove. Ja, ja, men vi har den ikke stekket. Er den stønke? Nei, ok, vi må være inne litt mer. Vi må ha sanity under 25%. Så da har jeg crucifixen inn. Som jeg må bruke. Hvis minst er det av det, da.